Spesielt det greier du å forsvare det innerspuler, det greier du ikke. For du sklir ut, og da greier Trond Simen å komme seg på inner av deg. Og det Trond Simen Larsen. Ja, det var si og over der, men da vi ser igjennom hvem tør hva var. Det Trond Simen som går i teten foran Søseter, og det sånn som det tredje. Simen må langt ut for å kunne gjøre noe med Søseter. Det greier du ikke, og det Søseter som i føringen nå. Jeg synes vi i føringen her nå, så skal vi ha en Myhre da inn i denne sporet der. Og se her, gå rundt og gjør samme feil her nå, og da kommer veien opp videre. Det gjør. Eller bak leder? Ja, det kanskje ikke var helt... Og det å ha Gnager her nå, det var det som kanskje hjalp, i hvert fall i begynnelsen da det var såpass glansen der. Men du ser på Larsen, han prøver å følge på Søseter, så godt som mulig, og så har du gjort såpass på en halvdelsen. Han snurrer! Han gjør som det vi har sett i foregående i dag! Sju bak. Og vi ser, skal det seg inn i glattet der da? Ja, dette kan faktisk være en fordel at det står bilen og flommer og slakker ytterligere, og det... Og støtte seg på den siden, nei. Ja, og så klarer Søseter og Larsen det her, kommer godt, kommer ut. Det er veldig bra. På Eidal bak deg. Ja, jeg tror ikke Myhre klarer å komme seg med bilen, nå skal det bli kjempehardt. Men det måtte gi seg der Myhre. Vi ser vi får Søseter da inn til en annen tid, 2.29.74. Trond Simen Larsen inn til fjerde tid, 2.30.64. Rikard Veidal inn til en femte tid, 2.32.91. Andreas Myhre sjette tid, 2.33.07.